Mine barn, ennå en liten stund er jeg hos dere. Dere skal søke meg, men dit jeg går, kan dere ikke komme. Nå går jeg til ham som har sendt meg, men ingen av dere spør, hvor går du? For sorg har fylt hjertene deres. Ennå har jeg mye å si dere, men dere kan ikke bære det nå. Sannelig, sannelig, sier dere, dere skal gråte og klage, men verden skal glede seg. Dere skal sørge, men sorgen skal bli forvandlet til glede. Når en kvinne skal føde, er hun engstelig, for hennes time er kommet. Men når barnet er født, har hun glemt smerten i sin glede over at et menneske er kommet til verden. Altså, dere er engstelige nå, men jeg skal se dere igjen, for hjertet dere skal glede seg. Og ingen skal ta gleden fra dere. Fred etterlater jeg dere. Min fred gir dere. Ikke den fred som verden gir. La ikke hjertet bli grepet av angst og motløshet. Og med det, et nytt bud gir dere. Dere skal elske hverandre som jeg har elsket dere. For ingen har større kjærlighet enn den som gir livet for vennene sine. Nå er min sjel fylt av angst. Men skal jeg så si, far, frels meg fra denne timen? Nei, til denne timen skulle jeg komme. Sannelig, sannelig, sier jeg dere. Hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, blir det bare det ene kornet. Men hvis det dør, bærer det rik frukt.